Hvor er det vi står nå? Du, nå står vi oppe i skråninga opp imot Ladehammeren, eller Vottahaugen som det egentlig heter. Der hadde tyskerne et luftvernbatteri under krigen. Det første som ble etablert i april 1940 faktisk. Og for den som ikke... Dette her er jo en grop i bakken, den er ganske stor. Den er sånn 4 ganger 4 meter og har jo sikkert vært dypere en gang i tida. Men det blir spennende først når du får vite hva det her egentlig er for noe. For det her er faktisk et bombekrater fra den amerikanske bombinga av Nyhavna lørdag 24. juli 1943. Lørdag 24. juli 1943 så letta det en mengde fly, 309 fly faktisk, fra 8 US Bomb Command. De delte seg i 3, hvorav den største avdelingen fløy for å bombe Norsk Lettmetall og Norsk Hydro på Herøya. Den andre sveiten på 57 fly skulle fly til Bergen for å bombe ubåtbunkeren Bruno i Laksevåg, men de snudde på grunn av dårlig vær. I tillegg så var det en del maskiner som fikk tekniske problemer og som snudde og returnere uten å gå til noen av målene. Men 41 B-17 Flying Fortress fløy til Trondheim for å slå ut ubåthavna langs Ladehammerkaia og forskjellige andre marine verkstedbygninger og så videre opp gjennom Ladedalen. De kom inn klokka 14 minutter over 2 den lørdagen. Det var praktfullt julivær. Røyklegginga var veldig effektiv, men de så krana på Ladehammerkaia. De så Ladehammeren, de så Munkholmen, og de så radiomastene på Tyholt. Så de hadde mer enn nok fastpunkt til å kunne bombe og treffe der de skulle. De slapp 316 bomber over målet. Og vi står i ett av treffene som de slapp. Så den gropa her, den har en veldig spennende historie. Og den bomba som traff her, kom jo fra samme lagre som den resten av en bombe som vi har stående i utstilling på museet, og som ble funnet etter bombinga på Herøya. 43 av de her bombene traff sivilt område, og det gikk hardt utover bebyggelse på Lade, på Bromstad og sivile hus på Rønningsletta. En tragedie som også skjedde, det var at en bombe på Villspor traff tilfeldig en villa på Nedre Charlottenlund, som het for Villa Heimhug, og drept et ungt ektepar som ikke visste at det var flyalarm. Charlottenlund lå utenfor luftvernkretsen, og de har ikke hørt noe flyalarm i det hele tatt, så de var helt uvitende da 250 kilos bombe kom knakende gjennom taket og ned i huset og tok livet av. 31 tyskere omkom, hvorav 12 sivile, 8 nordmenn, deriblant det unge paret, omkom som følge av den bombinga her. Alle de her verkstedskurene langs Ladehammerkaia, bortsett fra ett, ble totalt ødelagt. Og de ble aldri bygd opp igjen etterpå. Langs kai så ble en jager, Z-28, alvorlig skadd. Ubåten U-622 ble senka. Likeså ble en liten taubåt, og det ble store skader på et torpedotransportskip. Altså, grunnen til at jeg fant det i sin tid, det var jo rett og slett at tyskerne tegnet inn bombetreffene på et kart. Og det finnes ett igjen over på andre siden av Ladehammerveien. Men det er veldig vanskelig å forstå, heller altså å se for det at naboer har drevet på og fylt opp med kompost i mange tiår. Så det er på det nærmeste fylt igjen. Men vi vet hvor det er hen. Og det går an å se at det kan ha vært noe sånt hvis du er kjent med det at det faktisk traff ei bombe der. Men dette her er jo
er jo det som er definitivt mest synlig, da. Så det var en nokså dramatisk dag, og det var jo egentlig det eneste store flyangrepet på Trondheim. Det var ett på tur i november 1944, der bortimot 170 Lancasters, altså store, tunge britiske bombefly, skulle bombe massevis av mål i Trondheim. Hele Marienborg, hele driftsbanegården, Nyhavna, Lade, skulle ta ut store tyske anlegg. Nå hadde de imidlertid, det her var jo i november, og da er det fuktig i Trondheim. Og de hadde ordre om å ikke blindbombe en vennligsinnet norsk by. Altså, nordmenn var jo alliert, selv om de var okkupert. Og så viste det seg når at de her pathfinderne, altså de som fløy først for å finne veien og lyse opp målet blant annet, der satt jo også flightlederen. Når de kommer inn over Trondheim, så er røykleggingen veldig effektiv. For de her røykapparatene de brukte, de var fylt med noe som heter klorsulfonsyre, som er veldig hygroskopisk. Det vil si at de reagerer med fuktighet i lufta, slik at røykteppet ble veldig effektivt. I tillegg så var det veldig lavt skydekke. Så lederen for angrepet, han beordret flyene til å snu, og de første han begynte å snu ved Lensvika. Altså, da var det noen minutter igjen til de var over Trondheim. Og det skal vi være veldig glad for det at når vi ser på det kartet over mål de skulle bombe, der domkirka, Erkebispegården og Stiftsgården stort sett var det eneste som var markert med grønt, noe som betydde areas marked with green ink is not to be bombed. Men hvis de har gjennomført, så vet vi jo det at det var jo ikke akkurat presisjonsbombing det her. Så har nok antagelig Trondheim kommet til å sette ut som Namsos, Steinkjer og Molde for den saks skyld, eller Kristiansund. Det har kommet til å vært bare ruiner igjen av hele byen vår. Det er jo en treby, og tre brenner lett. Nei, det var jo derfor de hadde store restriksjoner. Altså, tyske militære mål var jo naturligvis legitim. Men det som jeg sa, altså, du bomber fra stor høyde, da skal du ha god sikt, og det hadde de ikke. Og derfor så snudde de. Det hadde de ordre om. Det å ikke blindbombe en vennligsinnet by. Det gjorde de i Tyskland. Men Tyskland var jo en krigførende part. Og de bomba jo byene for å demoralisere sivilbefolkningen. De kalte det sågar dehousing, å ta fra dem husa. Men det omkom jo altså på titusenvis av mennesker. Det er en utrolig spennende sak, da. Ja.